billett til honoraret dere har gitt til klubben. Hvem tipper dere? Er det bursdagsbarnet som skal ta store slem? Og svaret kom spontant. Rett i hælen på forsona. Og Stian har ikke tenkt å gi seg. Det er Stian og Stian og Stian og Stian. Det er 11 Stian i bifeltet her. Alle heter Stian i dag. Stian Bjørnås. Stian Jansen. Følger på. Og forsona den er så bred. Den har 11 000 omledninger. Han kjører fort, han kjører. Han kjører så fort at han klarer å bremse og få den svingen. Stian Bjørnås følger på. Bjørnås følger på og kommer med sin håndbakord. Helt over Jørnsen. Bjørn Cornelsen følger på. Og tenker til sånn. Der, selv om han har det travet. Ingen svingen. Hvem av de toene som tar alternativen da? Det er Stian. Og Stian Bjørnås drar på. Nå skal vi få se kjøring, folkens. Det er bare åpne vann og dreier bort håret av vann. For nå skal Stian ta igjen en Stian. Men jeg har Stian som mellomvann nå. Bjørn Åsen drar på. Her får du noen vann i. Han er strengt for Stian. Og Stian Bjørn Åsen har ikke tenkt å slappe opp gassen. Hør hvor det tar i. Kjent overgangen. Han har byttet plass, og da går Stian Bjørnås inn i at han har byttet, og nå kommer toget, et lite kuplet tog med Volvo-motor. Og da skal dere få kjøre, gutta. Dere skal få skynde dere å kjøre, for dere er klar i det her. Stian Bjørnås, helt og gjør seg. Gjør du over Johansen. Er det bra, folkens? Ja! Dæsken, da dere er bra engasjert. Dere skal ha den utsikten som jeg har.